Hallo Rins, hjertelig velkommen til en episode av Top 5 is a week. Dette er uke nummer 2. Hvis du liker serien, så hadde jeg satt utrolig stor pris på om du kunne lagt inn en like for å vise din støtte. Jeg har fortsatt ikke fått skaffe noe premie til vinneren enda. Og jeg holder på å skaffe pre-intros for klippene, så yes. Men uansett, bare nytt videoen. På venteplass har vi understrekk, subpipi, understrekk. På fjerdeplass har vi Knollen. På tredjeplass har vi Exlo. På andre plass har vi Random MC. Første på oss har vi Lovecraft ute med Team Takeout og et sykt kult på trial-messe. Take it, it's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the heart you can't shame me when I
with you. There's no place I'd rather be. At jeg kan få den til neste gang. Så uansett, jeg håper du har likt denne episoden av klippene, så ses vi neste uke, folkens. Ha det bra.